Hei Helge, jeg ser du koser deg den nye hengekøya der. Ja, jeg gjør det, Bjørn. Du må passe på pingsvina, så du ikke lander med rumpa og... Ja, det var litt fløtt når du kom inn da. Hvorfor det? Så jeg drev å runke. Ja, det var det den kulen på voksa di var, altså. Ja. Jeg trodde bare du hjelper med noen sånne mattestykker at du var en lineal, jeg vet du. Jeg gjorde det også. Ja. Ja, jeg skal til Mallorca i sommer. Altså, hva skal du der da? Nei, det kan du bare drite i. Ja, vel.